eller igjen? Nå kan du åpne øya. Staysman og dronningen. Hei, Marius. Halla. Han er fra Hamar, han leder en av Norges aller største podcaster, og nå har han en av Norges mest populære låter. Velkommen hit, Marius fra B-laget. Tusen hjertelig takk. Hva er det du har drevet med nå? Skulle du bli musiker da? Nei, jeg skulle jo ikke det. Jeg tror ikke jeg er det heller egentlig, men... Det ble jo fett det da. Ja. Det gjorde jo det, sånn i all ydmykhet, så ja. Ble det jo fett. Ja, for den låta er jo... Irriterende catchy. Altså jeg hørte den en gang i går og jeg sunget på den non-stop siden. Ja. Da har man vel kanskje lyktes litt da. Du har altså gått forbi Justin Bieber på ja. Spotify sin toppliste. Ja, og jeg mistenker at Justin som jeg kaller han nå da. Jeg mistenker jo at han lever fint med det. Ja, men håper du nå å ta en slags Mats Hansen at du også skal bli millionær på en sånn tullelåt? Altså, jeg håper jo å bli millionær, ja. Men om det kommer herfra, det vet jeg ikke, men jeg synes jo dette her egentlig var veldig gøy. Det er jo en nok så organisk og absurd idé da, som startet i en podcastepisode av B-laget. Så var det et keyboard i podcaststudio, og så kom vi inn i studio der, og så spilte vi inn, og så ble det bare sånn etterpå at... Dette ble jo ganske bra. Ja, så la vi det ut på Instagram, og så begynte folk å si sånn, ok, dette her er ganske bra. Så bestemte vi oss for å gi den ut da. Ja. Og det gikk jo ganske bra. Resten av historie. Du, Marius, la oss ta en titt på denne nydelige låta di. Vi forstår kanskje ikke hvor stort dette er, men i natt skjer det. Det er Super Bowl, ladies and gentlemen. Ja eller nei, vil du se på Super Bowl med meg? Vi kan ligge våkne hele natt, bare du og jeg og Finn Gnatt. Hvorfor er du defense? Jeg vil så gjerne se deg offense. Baby, baby, vi to er match. Jeg vil så gjerne gi deg ballen. Men du må si meg hvor du skal hen. Baby, baby, du er et catch. Og Tom Brady, han er nummer 12. Han er Mr. Fucking Super Bowl. Han har fått en ring på fingeren sin. Du kan få en ring på fingeren din. Den vi vil ha, er ikke det Birgit Skarstein da? Og jeg, jo, det kan jo ikke bli særlig bedre enn det. Altså, toppidrettsutøver, utrolig charmerende, sporty. Hvis hun stiller, så får du den der nødvendige varmen, men også den der automatiske selvironien som jeg synes at en sånn type låt bør ha da. Og hun var jo som alltid veldig positiv, og ja, jeg synes det ble egentlig bookingen av Birgit Skarstein var egentlig innertid, synes jeg. Vi har faktisk en hilsen til deg fra nevnte Birgit. Okay. Og Finn Gnatt, du kan se på den. Marius vet også at jeg står bak en sånn årlig tilstelling som vi har i Bergen, vanligvis da, når det ikke er pandemi, hvor jeg døgner da, når det er Superbowl. Så det der med å være våken hele natten og se på Superbowl, det er ikke noe han dikter opp, det er sånn det er. Vi kan ligge våkne hele natt, bare du og jeg og Finn Gnatt. Altså, Marius er jo helt åpenbart en gryende popstjerne. Altså, når han slår Justin Bieber etter ett døgn på hitlista i Norge, ja, da er det jo bare å aim for the stars, altså. Virkelig. Og Tom Brady, han er nummer 12, han er Mr. Fucking Super. Og hvordan var det liksom? Du spilte jo flørt i denne videoen her, og litt sånn musikkvideo, babe. Hvordan var det? Jeg trodde først at det kanskje kunne bli litt nære kleint, men det her er jo en gjeng som er mestre i å gjøre ting veldig enkelt og naturlig og ukleint. Det var egentlig litt sånn kalkulert risiko. Det er jo veldig fort gjort at det skjer. Hvis man kjører to stykker på en stol ned av en bakke full av snø. Men det er veldig
si at timingen på det fallet var jo ganske bra. Så jeg veldig imponert over Marius sin evne til å fortsette å stå I karakter. Så det fallet, det ekte det altså? Det ekte, og det var jo veldig flott ord fra Birgit der da. Ja. Når jeg ser det opp igjen, så sniker det seg inn en følelse av at faen for en hjerterå kyniker du der, Marius. Altså, der ligger hennes majestet Birgit Skarstein på kave på snøen med rullestolen der. Og så hjelper jeg ikke! Det ikke det helt gentleman? Du ligger bare og... Det jo skandale! Altså, det er jo total bom på alle mulige gentleman-skala. Ja, her bare gå inn I seg selv, Marius. Jeg skulle fullføre låta. Ja. Jeg var på jobb. Du var på jobb, show, must go home. Ja, det noe med det. Det vet en musiker, ikke sant? Ja. Vi har faktisk en hilsen til deg, Marius. Ok. Det ikke bare Finn Gnatt og Birgit Skarstein som har lyst til å få tak I deg. Vi kan få en siste hilsen. Okay. Nå jeg jævlig spent, merke. Ja. Marius? Okay, vær så god. Skal jeg holde øya, eller? Klar? Nå kan du åpne øya. Staceman? Og dronningen? Hei, Marius! Halla! Halla! Du, vi hadde så lyst til å gratulere deg med en helt fantastisk låt. Tusen hjertelig takk. Altså, det jo ikke bare det at det en fantastisk låt, men du synger jo så bra også! Og det en så morsom video! Ja, det fantastisk å høre. Ja, og vi ble så imponert, og det en som kjenner igjen en hit når han hører den, så det Staceman, eller hva sier du, Stian? Ja, jeg vet det. Jeg fikk jo full overtrening. Jeg satt I et badekar I Tønsberg med noen øl, og så, egentlig sånn perfekt setting, så skulle jeg høre på hva det greiene her for noe da, egentlig? Jeg elsket den jo fra første tone. Og jeg vet at det så gøy, og så det sånn at når man virkelig har lagd en hit, så hører man låta en gang, og så begynner man å synge på den. Og sånn det jo med låta di, Marius. Så vi har jo selvfølgelig lyst til å ha deg med I Allsang på grensen. En låt som må få lov til å komme ut med norske folk fra Fredriksten festning I Halden, så det jo denne her. Så Marius, vi har bare ett spørsmål til deg. Si ja eller nei, vil du være med på Allsangen med meg? Og Staceman. Det dream come true, altså. Hvis jeg noen gang kan få stå på en scene med Staceman og Katrine Moholt, da er jeg nærheten av å runde livet, altså. Da har du på en måte det vakreste, norskeste fra bonderomantikk, og så har du liksom Staceman fra liksom, ja, det musikalske rølpeheven. Det vil være en kjempeære. Jeg ble faktisk litt sånn... Jeg redder meg litt her nå, merker jeg. Jeg må innrømme det. Så utrolig koselig. Da det bare å finne en onsdag til sommeren, Marius, og så du hjertelig velkommen til oss I Allsang på grensen. Altså. Da har vi en date, det gleder jeg meg veldig til. Altså, ble du rørt på ekte? Rødma du litt? Ja, jeg rødma skikkelig. Ja, jeg så det. Jeg rødma skikkelig. Jeg så Stian der, og så tenkte jeg sånn, nå skal han på en måte si noe fett om den låta, og vi jo gode kompiser, ikke sant? Så jeg tenkte, han har sikkert noe kult han vil si og sånn. Og så plutselig kommer liksom Katrine Moholt, altså TV2-dronninga, og så ble jeg litt sånn, og så, ok. Ja, du skjønte det. Ja, jeg mistenkte jo at her det et eller annet sånn, Det var stort. Det første offisielle gig for deg som artist? For Mario S. Ja. For Mario S så blir det det, altså. Ah, shit. Det gjør det. Ja. Og jeg så glad at vi her. Ja. For det litt takket være oss. Ja. Det jo det. Dere er bookingansvarlig i aksjeselskapet her nå. Det deilig. Jeg gleder meg til de øyne på brygget. Jeg skal ringe Palmesus igjen nå. Ja.